De tre bukkene Bruse redder dagen. Det var en gang de tre bukkene Bruse som ville til seters for å spise seg mette. De var sultne etter en lang vinter, men for å komme til fjellet var det en bro som de måtte over, og under broen bodde det et troll. Den minste bukken var litt usikker på om det var verdt det. «Har dere glemt trollet?» spurte han. Den minste husket godt sist gang de skulle til setra. Trollet under broa var en skikkelig surpomp som ville ta alle som kom forbi, og det var bare horna til storebror som reddet dem. Også den mellomste bukken husket dette, men det var mange år siden, og han mente at det var enkelt nok å komme forbi trollet. «Kan vi ikke dra likevel?» sa den mellomste. Han hadde fått horn og var ikke lenger redd. Faktisk var han ganske klar for å gjøre som storebror og stange trollet ned elven. Den største bukken Bruse var heller ikke redd, men han husket hvor hardt det var å slåss med trollet. «Kan vi ikke heller dra i butikken?» sa eldstemann. Småbrødrene, derimot, sto på sitt. De var sultne, ikke bare på mat, men på eventyr, så det ble til at de bestemte seg for å dra til fjells. Etter en lengre reise kom de til broen. «Jeg går først», sa den mellomste. Han hadde slipt horna og var klar for kamp. Han gikk over. «Tripp-trapp, tripp-trapp, tripp-trapp», sa det, men det var stille under. Den mellomste bukken var veldig skuffet. Hadde trollet sovnet? Både den minste og den største bukken fulgte etter. «Tripp-trapp, tripp-trapp, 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 tripp-trapp», men ingen hørte noe. «Hva er dette?» sa den minste. I over 100 år hadde trollet skremt alle som skulle over broen, men nå var det ingen der. Den mellomste bukken kastet en stein for å se om det ble litt action, men det var fortsatt helt stille. «Søren!» sa han. Han var skuffet over at han ikke kunne gjøre som storebror og stange trollet ned elven. Det hadde vært kult, mente han, å videreføre tradisjonen. De andre brødrene var mer lettet. «Jeg er glad vi slapp å slåss», sa den minste. Han foretrakk fred og ro, og storebror var enig. På sine eldre dager hadde han tenkt mye på møtet med trollet. «Det er greit å slåss når man må, men det er dumt å oppsøke trøbbel. Jo mer man leter etter problemer, jo vanskeligere blir også livet.» Han husket kampen på liv og død, og hvordan trollet hadde blitt stygt skadet. «Vi skal være glade for at trollet er borte», sa han. «Da får ingen vondt, og vi kan kose oss på veien til setra.» Men den mellomste var ikke fornøyd. Han hadde slipt horna så spisse at han bare måtte finne trollet. «Kjenn på disse horna», sa han. Så dum som trollet hadde vært, var det vel på sin plass at han fikk stange litt. Og fordi det var en annen bro litt unna, ville han gå den veien. Kanskje trollet var der. Trollet kunne jo ha blitt alvorlig skadet etter kampen sist. Kanskje han hadde flyttet til broen nedenfor, hvor det var litt sand å sove på. Det ble til at de gikk videre for å se, og snart kom de frem til broen. «Prøv du, lillebror», sa den mellomste. Han hadde en plan og skulle stange rumpa til trollet om han kom. Den lille bukken gikk ut på broen. «Tripp-trapp, tripp-trapp, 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 tripp-trapp.» Men det var helt stille. Den mellomste og største bukken fulgte etter, men det var ikke noe troll under denne broen heller. «Æsj!» Den mellomste blei så skuffa at lillebror sa, «Vi kan jo droppe setra og dra på trolljakt i stedet. Han kan vel ikke være altfor vanskelig å finne? Jeg mener, han lager kaos overalt hvor han går. Er han ikke under broa si, må jo andre ha nok å styre med. Vi trenger sikkert bare gå ned til byen og se der.» Den største var enig. Han likte ikke tanken på å oppsøke bråk, men om trollet var dratt til byen, var det ikke godt å si. Der bodde både harepuser, rever, pinnsvin, bjørner, sebraer, elger, sauer, griser, slanger og ulver, alle som hadde forlatt skogen for å prøve lykken sammen. «Vi får dra ned og se», sa han, «så tar vi det derfra.» Da de kom til byen, var det tydelig at trollet hadde vært der. Innbyggerne var sinte,
og Kråka, som jobbet på bensinstasjonen, fortalte at trollet ikke bare hadde tråkket I alle blomsterbeddene, han hadde plagd barna på skolen, ødelagt splia på badeland og alle trampolinene på lekeland. Etter det hadde ingen sett trollet, men selv om lang tid var gått uten at noen hadde hørt fra ham, følte ingen seg trygge. Bukkene lurte på hva de skulle gjøre. Den mellomste mente at dette burde ikke trollet komme unna med. Han ville fortsette jakten, uansett hvor, og fra Kråka fikk de høre at trollet hadde flyttet til verdens høyeste fjell. Der var det noen ørner som hadde sett ham. De fortalte det videre til uglene I skogen, og sånn var det at Kråka kunne gi dem retningen. Bukkene satte etter. De gikk og de gikk. Til slutt var de endelig fremme ved verdens høyeste fjell, og på toppen satt trollet. Han satt helt alene og så på stjernene. Den minste listet seg bort. «Hei, troll, hva gjør du her?» Trollet snudde seg. «Jeg her fordi jeg ferdig med verden», fortalte han. «Overalt hvor jeg går blir det galt, og derfor jeg her. Her det bare meg og stjernene, og her finner stillheten meg. Gjennom denne har jeg endelig funnet troen.» Den mellomste bukken hadde fortsatt mest lyst til å stange trollet. «Hvorfor plaget du oss på proen?» spurte han. «Uff, uff, jeg lei for det», svarte trollet. «Egentlig var jeg sur fordi jeg ikke trivdes nede I mørket. I 100 år hadde jeg sittet der med ikke annet enn gråstein å spise, og jeg ble bare sintere og sintere på de som gikk over broen på vei til setra for å spise seg feite.» Den største bukken spurte, «Men hvorfor gikk du ikke andre steder, eller ble med?» Trollet svarte, «Ja, jeg så stygg at ingen vil se meg. Derfor satt jeg der. Men jo lengre jeg satt der, jo surere ble jeg, og til slutt kom du og stanget meg ned I elva. Det var både vått og vondt og kaldt, og jeg skammet meg sånn at jeg ikke kunne bo der lenger. Jeg var så redd for de spisse horna dine at jeg flyttet inn under broen litt lenger ned. Men etter noen år ble det for trangt. Jeg var ensom, søkte selskap og dro til byen. Der gikk imidlertid ingenting bra. Alle var redde for trollet de hadde hørt om, og ingen ville være venner. I stedet ble det som var fint ødelagt, og derfor dro jeg hit hvor ingen finner meg. Her kunne jeg skrike mitt sinne uten at jorden tok skade. Her kunne jeg leve uten å ødelegge for andre.» Den mellomste bukken ville ikke slåss lenger. Han skjønte at trollet ikke var så slem som han hadde trodd. «Skal du bo her for alltid?» spurte han. Trollet hadde ikke tenkt på det. «Jeg veit ikke», svarte trollet. «Med stjernene finner man perspektiv, men det I møte med andre at man blir til.» Trollet så opp på himmelen. «Jeg vet nå at adskillelse en illusjon, at vi som lever forbundet I tanken uansett, og at frykt og kjærlighet styrer alt. Det var frykten for ikke å være god nok som fikk meg til å leve I mørket, det var sorgen forbundet med dette som fikk meg til å slåss med dere, og det var frykten for å se nærmere på alt sammen som tok meg hit. Har man først fått dårlige ord på seg, andre raske til å dømme, det merket jeg I byen. Der ble det bråk fordi jeg ville leke på lekeland. Jeg ville vise barna et skikkelig trollhopp, men trampolinene tålte det ikke. Den ene etter den andre gikk I stykker, barna begynte å gråte, og det samme skjedde på badeland. Der gikk den store, fine sklia I stykker, og det tok et stort mageplask, ble det oversvømmelse I kafeteriaen. Dette, sammen med noen andre episoder, fikk byen til å hate meg. De voksne ville ta meg, og barna var redde, så jeg så ikke noen annen vei enn å flytte hit, fortalte trollet. «Men jeg hater deg ikke lenger», sa den mellomste bukken. «Jeg trodde jeg hadde funnet en god fiende, en jeg kunne slåss mot, men jeg forstår at jeg tok feil.» Den store bukken Bruse meldte seg inn I samtalen.
Det viser seg at kråka på bensinstasjonen visste like lite som vi om hva som lå bak, sa han. I stedet viste han oss det vi burde visst hele tiden, at når noen snakker om andre, så snakker man egentlig mest om seg selv. Kråka ante jo ikke at det var kjærlighet som fikk trollet til byen. At det gikk som det gikk, skyldtes derfor mer trollets stygge tryne mer enn noe annet, og moralen, mente han, var at man måtte se forbi fasader. Bare sånn kan vi se forbi våre frykter. Vi bør derfor ta med oss trollet tilbake til byen og prøve igjen, sa eldstebukken. Dette syntes de andre var klokt. Men, vil du bli med oss, da? Spurte minstebukken. Trollet tenkte seg om og svarte. Ja, mer enn gjerne. Kan noen se forbi det stygge trynet mitt, så kan det fine i meg få leve. Og hvem vet, kanskje vi sammen kan skape en bedre verden. Slik gikk det til at trollet ble med bukkene Bruse tilbake. De ble bedre og bedre venner på vei ned fra fjellet. Hele reisen ble de bedre kjent, og en dag var de fremme i byen. Der ble det stor oppstandelse når trollet kom tilbake. Men da innbyggerne så at de tre bukkene og trollet var gode venner, fikk alle noe å tenke på. Revene var raskt ute med å trekke frem labben, og etter hvert ville flere bli venner. Det var jo litt kult å ha en kompis som var sterkere enn 1000 hester, og som hadde brukt nok tid med stjernene til å kunne fortelle om det store eventyret bak, om kraften som lå bak all skapelse, om Gud og sjel og helhetskonseptet, og hva vi kan få til så snart innbyggerne våkner og tar verdiene de hyller på alvor. Mens barna likte natta-historiene til trollet, var dette de voksnes beste eventyr. Kongen i landet var nemlig en grådig og selvopptatt løve som hadde gjort livet vanskeligere enn det burde være. Han både løy og stjal fra de som var mindre enn seg. De som ikke adlød dumme lover, ble til og med kastet i fengsel, men trollet fikk innbyggerne til å tenke nytt. Trollet hadde fortalt dem at verden dypest sett var en tanke som tenker seg selv. Hva de skulle mene om det, hadde innbyggerne enda ikke tenkt ut. Det var imidlertid umulig å nekte for at alle, med sine tanker, skaper sin egen virkelighet. Dette kunne alle kjenne på, og at kjærlighet var det som måtte til for at verden skulle bli et bedre sted, var det heller ingen tvil om. Dyrene i byen gjorde derfor sitt beste for å gjøre mot andre som de ville at andre skulle gjøre mot dem. De skrev nye lover som tok fra den grådige kongen makten. De sluttet å skylde på andre for det de kunne gjøre bedre selv, og tok mer ansvar for sine liv. For hver dag som gikk, ble derfor verden litt bedre. Den dumme kongen fikk så mye kjeft av vennene sine at han selv dro for å lete etter stillheten på verdens høyeste fjell. Den fant løven til slutt, og da han kom tilbake, ble det en kjempefest for bukkene Bruse og trollet. Det var jo de som hadde reddet dagen for alltid og alltid.